Ja, vi er samlet i bygdesamlingen på Herøy i dag. Og det er den 21. september i 1983. Og det er noen personer, og Irene Dahl. Hun skal hjelpe meg her og prøve å ta opp litt grann, prate litt grann om de forskjellige ting som er på bygdesamlingen her. Det jo, har jo lenge vært diskutert for at vi skulle prøve å bevare litt grann historie om de forskjellige ting her. Men først har jeg lyst at vi skulle prate noen få ord om Herøy Prestegård. Det er jo en gammel gård, den skal jeg ikke komme inn på her. Men historielaget fikk jo hand om de her husene på Herøy Prestegård, og her er det jo at vi har Herøy bygdesamling. Og vi er nå akkurat i den gamle borstue her. Den er kommet til Herøy i 1850 fra Korgen i Rane. Og var gammel da, når den kom hit, og var da drengstue her i mange år. Og sist på så bodde jo forpakteren her til omkring 1960. Det er et interessant hus, så er så det skapt til bygdesamling. Den gamle tømmerbygden, så har stien i Rane som sagt i mange år. Og den har mange rare og interessante rom, så er veldig interessant.